Ja, da det klart for målgang på femmiløpet 2019. Det 450-klassen som kommer først her nå. Den Ola Brennåten Sunde fra Folldal som leder. Det ansvaret her, og da tar vi det godt, folkens! Skal vi gi det skikkelig opp her? Ola Brennåten Sunde! Du har nevnt blant favorittene på forhånd. Følte du litt på presset? Nei, jeg har kjørt mitt eget løp. Jeg har ikke sett på konkurrenten. Det harde laguttak i Team Brennåten. Ikke sikkert det du som får kjøre. Å, jeg står vel først i år. Fredrik Vestli og hans andre plass i TV-Ulvi-tanken 2019! Gratulerer så mye med et fantastisk løp! Vi har ikke plass for en andre plass. Jeg har fortsatt i gang til å gjøre det sånn. Det var jo konkurrer da, men sånn at vi kjøpte det. TV-løpet 2019, Wolfram Schumacher! Last year and third this year, tell us about your race. Well, I had the 18 this year, so it was a little different. Usually I have the young dogs. And I told them by the start, it's going to be a fast race, and it was.